Sagen wir, das war jetzt nie passiert, du sagst mir her. Das ist das Video. Da kommt es dir in die Wege noch. So, der erste ist. Teppe. Der erste, der ist ja noch gekommen hinter mir, basically. Den er mit Rett. Und nå skal jeg vise dere noe dere ikke kan til å bli glad for. Sorry. Sorry at dere må se dette. Det er PC min. Jeg skal få noe til å poppe opp på skjermen snart. Der er jeg 10 padder. Nå må jeg fikse det på skjermen. Her er PlayStation 3-en min, kontrollen. En høytaler her, en høytaler her av Creative. Og så er det den bakgrunnen min. Så er det stolen min, det er ADX Ultimate Gaming-stol. Blusen og bollen min, så er det smilfjesen min. Headset mitt, ADX headset. Og så er det keyboarden mitt, det er Mission SG Andersen. Og så er det det samme med denne musen, det er jo gav Andersen. Er det tripoden min, den er 1 meter og 27, nei, 25 centimeter høy. Den kan roteres opp og ned, og så helt rundt. Her er JVC-kameraet mitt. Jeg har prøvd å bruke det mange ganger til å rekorde facecam, men han filmer i MOD-filer, så det går ikke an å uploade til noe, liksom. For en skal når jeg fise, noe dere ikke trenger å se på, det handler om skolen. Det som er så fint med dette keyboardet, at det, hvis du holder inn FN, så kan du skifte farger. Jeg svarte det. Så det samme det. Det der er en Samsung 69 tommers skjerm. Det der er en Acer 48 tommers skjerm. Og så har jeg to keyboards her. Det ser dere sikkert ikke. Dette er keyboardet som føltes med på når jeg fikk PC-en. Det er et Acer keyboard, musen ligger oppe. Så har jeg trådløst, og så har jeg også trådløst inn der. Og så er det en sånn, bare når jeg skal ta til kamera. Og så har jeg også en bil inn her. Jeg vet ikke om vi får den ut. Ja, en militærbil. Og så har jeg gått i lampa inn i det her, så jeg har prøvd å bruke det, men det fungerer ikke helt. Og så er det, kan man den plakaten til? Det er plakaten til Oblivion, det er lampa mi, så jeg burde kanskje, helt noe mer. Ja, og så har jeg har en iPhone, S3 her, og så er det den boka til Denver-kameraet mitt. Brikka til PlayStation headsetet mitt. Og så er det den kontrollen her, det er PlayStation 3-kontroll, trådløs. Han er litt fucked up. TV-kontroll til TV-en som står der, så dere ikke ser, men det er 48-tommers TV av Thomsen. Her er en sykkelrett shit ting. Så her. Popfilter. Hjemme lager popfilter. Alt jeg har gjort er tatt sånn metallhenger. Så bøyde han tatt to sokker ut på. Det er det jeg bruker på Oblivion-videoen. Og så her er det sånn. Dette er TV-en.
Og så er det nummer to. Da-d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 a. Jeg må se på lys her. Ja, her har jeg en sånn kabel forlenger til headsetet mitt. Kaster den oppi der. Hva svart er dette? Ja, hvis jeg ikke vet hva det er, så er det ikke gøy å leke med. Her er PlayStation headsetet. Det er ganske comfy det jeg brukte på den første videoen jeg har lagt ut på den engelske kanalen, men link i description. Her er verdens verste facecam. Det er bare pixelater. Men det kan være noen innstillinger og sånt da, men seriøst. Seriøst, du kan sette at du må se hvor mange megapiksler er det her da. Ser du hva det er? Så må du se. Fokusere din bjotch. Ok, der er megapiksler, 10x, digital zoom, og så et eller annet annet. Og så har han innebygd sånn lysting, så du kan regulere med denne. Og så har jeg et GTA-map her, så jeg kan stenge på veggen. Og så har jeg en hårbørste av en omgang. Og så har jeg dobbeltsidig tape under der. Skuffe nummer 3. All my games. Den har dere sett mange ganger, tror jeg. Dette er alle PlayStation-spill jeg har. Prøv å ha det originert. GTA. Alle Elder Scrolls-spill utenom online. Og så bare sånn PlayStation Network card. Faen da, skal jeg få den ned igjen, eller? Sant. Så PlayStation, altså PC-spill. PC-spill, det er kun PC-spill her. Her er PlayStation-spill, så det er veldig organisert. Øretrykk som leter. Sims 3. Assassin's Creed Unity. Elias. Ok. Og så har vi Sims 2, Dyre Liv. Hvis dere vil se noen av de spillene, så er det bare å si fra i kommentarene. Og så her, her må vi se. Sims 4. Hæ? Har vi ikke platte med her? Ah, jo. Ja, dere skal ikke få se på din kone der. Ja, ok, jeg rekorder nå. Og så er det, jeg har to skreier i hverdag, det er så kult. Jeg tror faktisk, er den lappen her ennå? Jeg har hatt en sånn, nei, jeg har ikke den kolelappen der ennå, jeg mistet den sikkert. Jeg har faktisk kjøpt Skyrim 3 ganger, totalt. Det er sjukt. Så var det GTA 4. Fungerer ikke, fordi... Hvordan blir det å fokusere da? Fokusere din shit. Kom igjen, fokuser! Fokuser! Ja, ja. Operativsystemet kan du kun ha... Windows viser at Server Pack 1-3, og så Windows XP. Det er det eneste du kan ha. Så har jeg Sims 3 generasjoner utvidelsepakke. Og så har jeg The Sims Double Deluxe. Og så har jeg selvfølgelig Sims 3. No shit. Kan du ha det til PC og Mac? Jeg skal bare legge deg tilbake. Oh shit. Så, tar jeg et glasesa der, t-skjorta der, nei, skjorta der, og så er det snowball-esko mi. Kjøpte snowballen på komplett, tilvis en dopapirrull. Har ikke gjort noe skjøyde med den, altså. Og så her er det bare sånn, kabler, en sånn. Jeg tror det er en sånn, jeg vet ikke hva det er, klubben min ligger der.
Ja, jeg tror egentlig. Tror det var alt. Det er alt for setup mitt, tror jeg. Ja. Ja. Please like. Abonner. Link til den engelske kanalen er nede i description, og han er på kanalen, tror jeg. Ja, han er det. Vent, jeg glemte en ting til, faen. Der er Elgatoen min. Sånn, nå. Please like, abonner, kommentar, og snakkes i en annen episode. Ha det bra!